Dette her er et sånt sentralt begrep i det kurset her, formalisering. Og hva ligger i det? Jo, det ligger at vi tar en oppgave, og så gir vi den en eksakt og entydig beskrivelse. Hva er vitsen med det? Vel, før datamaskinen kunne vitsen være at hvis vi har en oppgave som er vanskelig, kunne vi beskrive den som en eksakt og entydig oppgave, kunne vi ansette hvem som helst fra gaten og si, her, dette skal du gjøre, her er jobbeskrivelsen din. Enten det er å lage boller eller lage industriprodukter. Har du en oppskrift som er eksakt og entydig, så er det større muligheter for at man får suksess. Og det må ikke, det står i oppskriften, passe med mel, sant, og rør lenge nok, og stek inntil det er ferdig. Nei, det må være mer eksakte verdier. Sett i ovnen på 220 grader i 22 minutter. Sånt må det stå. I dag så er selvfølgelig gevinsten ved å formalisere det at vi kan automatisere. Så gi meg en oppgave som gjøres ute i den virkelige verden. Hvis jeg klarer å beskrive den eksakt og entydig, så gjør jeg det gjennom et dataprogram, og da kan dataprogrammet gjøre jobben. Og det er klart, der ligger det en enorm gevinst. Så vi skal se en del eksempler, så kan vi kanskje redusere den tiden man bruker til en oppgave med 50% når du har et dataprogram som gjør jobben. Kanskje kan datamaskinen ta hele oppgaven. Problemet er jo selvfølgelig at ikke alle oppgaver lar seg formalisere, og noen oppgaver er vanskeligere å formalisere enn andre. Og jeg vil jo si når jeg lager et dataprogram, jeg sitter nå innimellom og skriver på et dataprogram for en sånn møbelfabrikk, så er formaliseringen, det å finne ut akkurat hva som skal gjøres, det er det som er problemet. Ikke selve programmeringen. Den går unna på full fart. Jeg har et oppgave der vi har diskutert et halvt år hva vi skal gjøre, og sitter vi ned i 14 dager og lager programmet. Så ofte sier man at programutvikling er dyrt. Det er ikke helt sant. Det som er dyrt er å finne ut akkurat hva vi skal gjøre. Jeg er litt forkjølet, så dere får bare godta det at det blir litt hosting underveis. Hvis vi ser på datamaskinen, så var det opprinnelig mange spådommer av hva denne maskinen skulle klare å gjøre. På 60-tallet så drev US Navy med språkoversetting fra russisk til engelsk, og folk sa innen 25 år vil datamaskinen kunne ta alle menneskelige oppgaver. Det de i dag glemte å tenke på, det var formaliseringsproblemet. For det som har skjedd siden 1960-tallet er at maskinen er blitt utrolig mye bedre enn det noen kunne forvente, men vi har ikke fått så veldig mange nye anvendelser. Jo da, vi har selvfølgelig fått Facebook, men Facebook bruker en helt tradisjonell databehandling. Det som gjør Facebook mulig, det er 1. Vi alle har datamaskiner. 2. Alle maskiner er på nett. Og 3. Vi har billige servere og kraftige servere til å håndtere det her sentralt. Men det er jo ingenting hokus pokus. Det er behandling av tekst og bilder. Twitter, akkurat det samme. YouTube. Jo, datamaskinen kan vise video, men det kunne han tidlig på 70-tallet også. Men det er det at vi har fått kapasitet til å håndtere det her i stort antall. For å kunne bruke maskinen, så må vi ha en entydig beskrevet formalisert oppgave. Og det er jo helt klart, for til syvende og sist, så skal maskinen kjøre det her i et program som består av nuller og enere. Det er helt formalisert. Hva er programmet ditt? Jo, her er det. Hvor dataen dine? Her er det. Vel, da kan man forutsi hva som kommer til å skje når du kjører det programmet. Det er entydig. Så poenget er hvilken oppgave er formalisert. Vi hadde jo tro på at datamaskinen skulle kunne oversette med naturlige språk, altså engelsk, norsk for eksempel, styre biler i vanlig trafikk, sette diagnose medisin, ta avgjørelser med vage eller ufullstendige data, undervise. Men det viser seg vanskeligere. Språkoversetning, yes, Google har jo løftet dette opp på et nytt nivå, fra latterlige oversettelser til nesten brukbare oversettelser. Det Google har gjort er å bruke en cut and paste. Ganske genialt, for det Google gjør, de ser eksempel på EU. EU har 12 språk. Rapporter blir ofte ut på alle språkene, menneskelig oversatt.
så samler Google hele skiten, og så vet de at denne setningen på engelsk, den ser sånn ut på svensk, og sånn ut på dansk, og sånn ut på fransk, og sånn ut på spansk. Så de kan kutte peiste mellom de. Så du skriver du en setning og oversetter her, så leter de også i dokumenter de har. Og hvis de finner den setningen, så går de inn og så finner den på det motsatte språket, og så oversetter. Så egentlig så er det en kombinasjon av dataoversetning og menneskelig oversetning som Google bruker. Men det er genialt fordi de har klart å løfte det opp et nivå. Men det som er problemet til Google med språkoversetting, det er det at med tid her og innsats, så kan du løfte det her opp på et visst plan, men så avta det her. Hvis dette er menneskelig oversetting, altså oversetting av en flink oversetter, så vil det ta veldig, veldig vanskelig å få gjort det siste. Problemet er at språket ikke er formalisert. Språket er ikke entydig. Du ser det veldig fort når du bruker grammar-kontroll og for den saks skyld også stavekontroll på Word. Masse ord som er riktig blir foreslått som feil. Spesielt er grammar-kontroll på norsk ganske elendig, synes jeg. Den stadig vekk så foreslår han at du skal skifte det etter det, men gjør det de sier, så får du en uleselig setning. Det er litt bedre på engelsk, for det første er det kanskje lagt litt mer arbeid inn i engelskversjonen, for det andre så gjør vi kanskje mer dumme feil på engelsk enn på norsk, så det er mer behov for en sånn stav- og ordbokkontroll. Styre biler i vanlig trafikk, det er det hotte temaet nå. Hva er det Google snakker om? I 2017, sier de, så skal vi ha biler ut på vanlige veier. Men de sa ikke det først, de har egentlig økt årstallet. Jeg så en som jobbet i Daimler Benz, han sa at det tar 50 år før det her, før vi kan kjøre elektriske, automatiske biler på vanlige veier. Det tror jeg er mer realistisk. Og selv da, så må det skje ganske mye med veiene. Men det skal vi se på helt til slutt i dag. Diagnosemedisin, også viser det veldig vanskelig. Å ta avgjørelse med vage eller ufullstendige data, det er vi mennesker mye flinkere til. Og til undervise. Det er ikke så lett som man trodde. Men vi har fått mye bedre maskinvare enn ventet. Som jeg sier, Moores lov, dobling antall komponenter hvert annet år. Kjappere maskiner, mer kapasitet, lavere priser, mindre, lettere maskiner som bruker mindre kraft. Vi har datamaskiner overalt. Så vi har fått en dramatisk utvikling på den tekniske siden, men ikke helt det mange håpet på programvaresiden. Når det gjelder sånn utviklingsprosjekt, så mange prosjekter feiler. Det er vanskelig å holde budsjetter. Ideer om nye applikasjoner, som for eksempel god språkoversetting, har ikke slått til. Og så må man spørre seg hvorfor denne forskjellen. Maskinvaren går jo det som det koster, og så har vi problemer med programvaren fortsatt. Og svaret er selvfølgelig at de som lager maskinvaren, de lager en standardisert maskin, så du kan gå ned i butikken og kjøpe. Og så sier de, ja, men jeg skulle gjerne brukt denne her på sykehuset til å stille diagnose. Og så sier de, ja, men det er ditt problem, men du kan lage program som gjør det. Så den maskinen vi kjøper på butikken kan i prinsippet gjøre ingenting. Men så får vi med et operativsystem som gjør at han kan gjøre noe mer. Og så får vi med Word og Excel og en del andre program som gjør at han kan gjøre enda mer enn det, og så laster vi ned noe fra nett, så går det opp hit. Men fortsatt kan det være langt igjen til en oppgave, for eksempel å stille diagnose på sykehuset. Og dette her er det programvaren sin jobb. Så egentlig kan du si at maskinvaren er bare det basis helt i bunn, og så er det opp til programvaren, så trekker den funksjonen der helt opp til det du egentlig skal gjøre. Men av og til så kan forarbeidet være gjort. Hvis jeg var ansatt som programmerer i bankene på 60-tallet, det som da skjedde var at bankene begynte å ta i bruk IT, renteberegning, innskudd, uttak, alle de prosedyrene for det skulle overføres fra papir og til en datamaskin. Var det vanskelig? Nei. Hvorfor det? Jo, for det fantes eksakte regler. Hvis du gikk inn i banken i 1950 før de fikk datamaskinen og skulle sette 1000 kroner inn på konto, så var det ikke bare sånn at hun i kassen sa, ja, tusen takk, så åpne skuff, helt tusenlapp nedi og lukte igjen skuffen. Nei, du fikk en kvittering, hun førte beløp inn i en bok, og så videre, og så videre. De hadde faste rutiner for det her.
Så det man gjorde når man skulle lage IT for banken, det var jo å sitte og programmere her, og så se på de rutinene som var skrevet på norsk, og så gjorde man det som rutinene sa. Så formaliseringsarbeidet var allerede gjort. Det nye var at man fikk et bedre verktøy. Og selvfølgelig kom vi da med nye muligheter. Sånn. Før hadde vi bare én konto. Med datamaskinen kunne vi ha så mange kontoer vi ville. Sånn. Du kunne ha forskjellige typer renter og sånne ting på forskjellige typer kontoer. Masse nye muligheter fordi at man regnet automatisk i stedet for forhånd. Så det å lage IT-system for bank var enkelt. Man lurer på hvorfor er sykehus så trege med IT? Svaret er, det er ikke formalisert. Det har aldri vært formalisert. Noe ting er formalisert, som å en journal holde orden på hva som står i journalen, det er et dokumentarkiv, greit nok. Holde orden på ledige senger, det er greit nok. Holde orden på prøver i labben, det er greit nok. Men så de virkelige tingene, så man finner ut hva som er galt med pasienten, stille diagnose, komme med adekvat medisin, det kan ikke maskinen gjøre, for det er ikke formalisert. I de aller fleste tilfeller, i mange tilfeller står det her, men i de aller fleste tilfeller vil formaliseringsarbeidet være en del av systemutviklingen. Ikke alltid. Vi kan ha en versjon av programmet som går på Unix, og så ringer vi de folkene nede i Latvia eller Kina og sier, du vil ha en Windows-versjon av det programmet her. Det er en ren teknisk jobb, overføre fra Unix til Windows. Vi sender ned Unix-versjonen og regner med at de vet hva Windows er, så de vil at det programmet skal kjøre på Windows når det er ferdig. 100% formalisert oppgave. Men som oftest så må vi selv finne ut hva som skal gjøres. Skal vi opprette en internettbutikk, må vi formalisere produktspekteret. Det betyr at vi beskriver møbler med bilder og tekst, men så har vi en entydig ID på hvert møbel eller på hver enkelt produkt, slik at vi vet at kunden har bestilt det rette. Og så er betalingsrutiner på kort, kunderegister osv. Og det her blir selvfølgelig forenklet ved at datamaskiner gjennomsyrer samfunnet, så vi trenger ikke å gi disse produktene en entydig kode. De har en sånn EN-kode i de. Alle produkter har en entydig kode, definert med kodenummer, som vi kan skrive ut i strekkode hvis vi vil. Og vi har internasjonale bankkort, kreditkort, som kan brukes overalt. Så vi egentlig, når vi skal opprette en nettbutikk i dag, så kan vi nesten få alt som ferdig moduler. Det er mer en teknisk jobb å sette sammen hele greia. Fordi at samfunnet har tilpasset seg denne teknologien. For 10 år siden ville det være mer å lage en nettbutikk, i dag er det mye enklere. Vi har terreng med hauger og trær og myrer og steiner. I det terrenget kan vi normalt ikke kjøre bil. For at vi skal kjøre bil i terrenget, så må vi formalisere det. Og da lager vi en vei. Og hva er en vei? Vel, en bilvei vil du kanskje forlange at det skal være asfalt eller grus. Du vil forlange en viss bredde. Du vil forlange at ingen bakker er så bratt at en vanlig bil ikke kommer opp. Ingen bakker er så bratt at du ikke tør å kjøre ned om vinteren. Ingen svinger er så krappe at du ikke klarer å svinge rundt, og så videre. Så når vi skal lage et datasystem, så må vi gjøre det samme. Vi på en måte lage veier, vi må formalisere omgivelsene. Og en ting som vi ser her, for eksempel varelager, det er en sånn formalisering. Men i og med at det er så viktig, så vil nesten alltid her være formalisert på forhånd. Jeg jobber med en sånn rørleggerkjede, og da skal de ha med seg materiallister ut på jobb, og de materiallistene er entydig definert i et sånt rørleggergist over alle de materialer som finnes for rørleggere i Norge. Alt fra koblinger og pakninger til beredere og airconditioning-anlegg. Det vi ofte kan forenkle med når vi lager datasystem, det er å ikke gjøre hele jobben, bare nesten hele jobben. Hvis vi går på flyplassen, så vil de aller fleste sjekke inn selv. Du bruker kortet, boardingkortet, billettkoden din, og så får du bagasjelapper som du klistrer på kofferten. Og det meste går greit, men de har folk bak skranken. Det er veldig lett hvis du har 10 skranker og fjerner 9 av de. Det skal ikke så mye til, men å fjerne den 10. er forferdelig vanskelig.
Hvorfor det? Jo, for nå snakker vi om masse ting som skjer sjelden. Noen som kommer med veldig stor bagasje, noen som har fått tung bagasje, noen som ikke nådde flyet til Stavanger, noen som ser at de får litt dårlig tid når de kommer til København. Altså alle disse unntakene, og det blir utrolig vanskelig å putte inn i et datasystem. Veldig kostbart. Så vi ender opp med at det alltid er én skranke på flyplassene. Null vil være nesten umulig å oppnå. Du kan oppnå null noen steder, men det du da sier til kundene, hvis du ikke når flyet ditt, glem det. Du må bestille på et nytt fly. Sånn. Hvis du har tung og vanskelig bagasje, glem det. Det høres litt strengt ut, men ta Skandiabanken, eller de andre internettbankene. Hvis du sier at Skandiabanken har veldig lyst til å bruke dere privat, men også bruke dere på butikken min. Og hver kveld så har jeg masse cash som noen kunder har brukt, så jeg ønsker å sette inn i banken. Hva gjør jeg da? Hva svarer jeg? Finn en annen bank. Glem det. Vi tilbyr ikke den tjenesten. Så det er flere måter å unngå 100% på. Enten ved å si den jobben gjør ikke vi, eller ved å si vi har en manuell skranke, så får vi litt problem med offentlig. For NAV kan ikke si nei. Nei, det er det der problemet ditt, det vil ikke vi ta oss av, for det er så mye arbeid. De må ta alt, sant? Så de kan ikke hive det over til et annet firma, for det finnes ikke noe annet firma. Så ser vi på banker, først med maskinen brukt å automatisere kontoer, innskudd, uttak, rentebregning osv. Enkelt. Så begynte de med automatisering av enkel lånebehandling. Det går bra fordi vi har så mange registre bak. Så skal du kjøpe en leilighet, så vil den leiligheten ligge i et GAB-register, slik at Skandiabanken kan vite at det er en eksisterende leilighet, og så videre, og så videre. Mer avansert lånebehandling utføres manuelt. Det vil være nesten umulig å gjøre alt sammen automatisk. Eller si, du kan gjøre alt sammen automatisk, men da si, skal du låne penger til en bedrift? Finn en annen bank. Skal du låne penger til huset i syden? Finn en annen bank. Så det kan du gjøre, men skal du tilby de tjenestene, så må du ha manuell behandling. Og så kan vi endre prosesser, det er veldig viktig. Det å kunne tenke nytt. Alle innskudd og uttak i gamle dager krevde fysisk underskrift. I dag bruker vi en PIN-kode, samme effekt. Det er som om du skrev under. Grunnen til det er at det er tungvint å holde på med vanlige underskrifter i bank i IT-sammenheng. PIN-kode er mye enklere. Før så hadde vi sånne papirbilletter, nesten en hel bok med masse IATA-bestemmelser og sånne ting. Vi fikk et hefte hvis vi skulle fly til Bergen, så du leverte på flyplassen. Nå så strekker jeg kredittkortet mitt, eller vi skanner en billett. Og mange andre anmeldelser kommer sånn, altså vi endrer prosessene. Men det å tenke nytt, det er viktig. Vi har et reiseregningssystem her på huset, som vi skal komme tilbake til senere. Men det erstattet det papirskjemaet jeg fylte ut før. Ute på en reise hadde hotell, fly, taxi, regning og sånne ting. Førte med blyant på et skjema, summerte og sendte inn skjema med kvitteringene heftet på. Ok, så bruker de 70 millioner, så lager de et nytt system. Der jeg taster inn alle tingene, hotell, taxi og så videre. Så summeres det automatisk. Så sendes reiseregningen automatisk ned til administrasjonen. Men så må jeg gå ned med kvitteringene og levere det i posthylle der nede. Hva har de vunnet? Ingenting. Jeg bruker mer tid på å fylle ut en reiseregning i det elektroniske systemet enn det jeg gjorde på papirskjema før. Så de har brukt 70 millioner med negativ gevinst. Uten å se på så de 70 millionene. Hva har de gjort feil? Jo, de har tatt det gamle papirbaserte systemet og så flyttet over på IT. Hadde de analysert den oppgaven og fylle ut reiseregning, så vil de sette, hva brukte jeg tid på? Jo, jeg brukte tid på å legge inn hotell, kroner det, taxi, kroner det, fly, kroner det. Det var det som tok tiden å skrive det inn. Ok, du har flyttet de postene til tastatur, men du bruker omtrent samme tid. Altså null gevinst. Eller negativ gevinst, for i tillegg til det så må du logge inn på det datastemmet og holde orden på passord og sånne ting, når du slapp på papirskjemaet. Hva skulle de gjort? Løsningen er skitenkel. For når jeg er ute og reiser, så bruker jeg som alle andre kreditkort.
Og de summene de har Visa eller Mastercard orden på. Og det finnes en API, altså et sånt programmeringsgrensnitt, så ditt program kan hente det her frem fra Visa og Mastercard. Selvfølgelig hvis du har de riktige personene og tillatelser og sånne ting. Så egentlig er reiseregning noe ikke burde fylle ut, reiseregning noe de burde bekrefte. Så når jeg kommer tilbake fra turen til Bergen, så burde reiseregningen ligge der, og så trykker jeg OK, og så får jeg pengene inn på konto neste dag. Sånn skulle systemet vært. Ikke nødvendig med kvitteringer, for det er et master og Visa Mastercard holder orden på det. Det er mye bedre kvitteringer enn de på papir, for det er elektroniske kvitteringer med dato, tid, valuta, klokkeslett, hele skiten. Men det skal vi komme tilbake til. Men feil er, vi har tatt det gamle systemet som vi bygde opp på papir, og så har de flyttet det til IT, og så ser det flott ut, men ingenting er oppnådd. Så du må hele tiden tenke nytt, det er disse poengene. Og det er litt vanskelig, for vi er lullet inn i dagens rutiner, og så innser vi ikke at når vi får disse nye mulighetene, så har vi også mulighet til å endre på veldig mye. Ja, det var et spørsmål som har kommet opp til alle tider. Spesielt når datamaskinen kan spille sjakk veldig godt. Er den dermed intelligent når han slår de beste sjakkspillerne i verden? Men spørsmålet er feil. For vi må spørre oss, er sjakk en formalisert oppgave? Og det er det. 16 hvite brikker, 16 svarte brikker. Hver brikke kan gjøre visse trekk. Det er definert i regelverket. Målet er definert å sende den motsatte kongen sjakkmatt. Det vil si at han er truet av en spiller og ikke kan flytte. Da han sjakkmatt, da har du vunnet, hvis du klarer å få det til. Hva hvis det bare er to konger igjen på brettet? En konge kan ikke true en annen konge, for da vil den andre kongen også true den første kongen. Og da vil de flytte rundt i evighet. Men det viser seg at du kom til en sånn situasjon, så har de definert, det står i regelverket at det er remi. Hvis en gjentar tre trekk etter hverandre, helt like trekk, det er også på vei inn i en sånn evig loop, da er det også remi, altså uavgjort. Så det er ikke en tøddel i det spillet her som krever vurdering. Det krever ikke noen dommer i bakgrunnen. Dommeren skal bare passe på at du ikke gjør ulovlige trekk. Dette er 100% formalisert. Hva er så problemet med å spille sjakk på en datamaskin? Jo, antall mulige sjakkspill, det er 10 opphøyd i 120. Vi så i dag med noen sånne Fibonacci-tall der det var plussoperasjon. Og veldig fort begynte vi å få problemer med størrelseorden på tall i forhold til maskinen kunne takle. 10-120 er et ganske stort tall. Det er ikke så mange sandkorn i universet som 10-120. Så problemet med sjakk er altså at det er uendelig mange muligheter. Hvordan kan maskinen takle? Vel, ideelt sett skulle han regne helt frem. Det klarer han ikke. Men i dag, ikke ved smarte datamaskiner, men med kraftige datamaskiner, så regner de 6, 7, 8 sånne deltrekk frem i tid, og det er nok til å slå de aller beste sjakkspillene. Så sjakkmaskinen regner, den tenker ikke. Den gjør egentlig akkurat det samme som bokholderimaskinen, som summerer summer, den også regner. Så det regner maskinen som slår de menneskelige sjakkspilleren, ikke noe annet. Turing-testen, Alan Turing, en av de helt kjente som definerte mange av de grunnleggende tingene med en datamaskin tilbake på 50-tallet, han definerte det her. Vi sitter ved en terminal. Vi kan stille de spørsmål vi må ønske, eller spørsmålet er det en maskin eller en menneske eller andre enden. Og når vi ikke klarer å avgjøre det her, så har vi en intelligent maskin. Det har vel bare skjedd en gang til noe. Ja, altså, de har sånne test, de har noe heter... Her, de har liksom, hvert år så har de en sånn konkurranse. Ja, men tror, hvis det er just det helt feil, så er det bare en eneste som har bestått den testen. Ja, men altså det er det at testene, jeg har sett, lest litt en bok om det her, det er en sånn begrensning for hva du får lov å gjøre. I prinsipp er det hva jeg vil gjøre. Og det er at jeg, du spør ikke om hva som er hovedstaden i Frankrike. For det kan et menneske vite, og en datamaskin vite. Du spør ikke hva 2 pluss 2 er. Du spør ikke om været i Timbuktu. For det kan begge to ha greie på, eller ikke greie på. Vi tenker på, hvor er vi gode, vi mennesker? Jo, en ting er helt sikkert, vi må inn i det uformaliserte området. Der er vi gode.
For vi kan operere i det åpne, ikke formaliserte området, er vi gode på avansert mønstergjenkjenning. Og da vil jeg enten begynne med sånne ting, hvilken bokstaver viser seg. Du kan lage dataprogrammer som plukker ut det her, men det er utrolig vanskelig. Spesielt hvis vi hele tiden bare endrer mønstre på bokstaven vår. Men jeg ser at det står ABC her, men det er fryktelig vanskelig for en laget datamaskin som gjør det. Det er fordi vi mennesker har en slags sånn helhetsforståelse av det her. Men jeg vet hva jeg ville gjort hvis jeg satt i Turing-testen. Jeg ville sagt til maskinen, her skal du få høre en liten historie. Definere den som tragisk, kjedelig, uten poeng eller morsom. Du må selvfølgelig passe på å unngå sånne standardvitser. For det kan hende maskinen har et repertoar av standardvitser. Åja, joke, sier han, he, morsom. Det jeg har gjort her da, jeg har tok en historie fra nettet. Ikke så forferdelig morsom, men det er denne bjørnen som holder på å bli spist. Nei, dette her jegeren som holder på å bli spist av en bjørn. Og så ber jegeren Gud om hjelp. Sant? Og så sier han, my God, please give this bear some religion. Og så kommer det et lyn fra oven. Og så sier bjørnen, å, takk for den maten jeg nå skal spise. Og så spiser han jegeren. Så det er poeng i historien, sant? At jegeren ville bli frelset, men det han egentlig får, det er en høflig bjørn, som sier bobønnen før han spiser jegeren. Hvis jeg gjør noen bittesmå endringer, sant? Og hvis bittesmå endringer, sant? I den setningen her, my God, thank you, hvis jeg tar vekk for what I'm about to receive, da forsvinner hele poenget, så historien blir meningsløs. Sant? Og det samme her, bitte små endringer, så blir det her, går det fra å være morsom til å bli forståelig. Det her ville jeg gjort. Og så ville jeg bedt om definisjoner. Jeg ville vise deg noe og sagt, er det her en stol? Eller vise deg noe og sagt, er det her en middag? Det er forferdelig vanskelig å... Altså, vi mennesker vet hva det er, sant? En stol, det er greit, det er noe du kan sitte på, sant? Ok, her er stolen min. Men dette er ikke en stol, det her et bord, sant? Jeg kan sitte på det, og selv om det er lavere, men det er ingen stol. Og hva er en stol? Vi vet hva en stol er, og det er nok at du spør, det er ikke sikkert alle du spør vil være enige at dette her ikke er en stol, men hvis 99 av 100 eller 9 av 10 mener at dette ikke er en stol, så er vi på vei. En middag, hva er en middag? Jo, selvfølgelig, en middag, det er... Det er noe vi kan spise oss mett av, sant? En bolle med potetgull, det er middag, vi kan spise oss mett, men nei, sant? Så vis de sånne bilder, er dette en middag, er dette en stol, sant? Er dette tre, sant? Fortalt historier, er de morsomme? Datamaskinen har ikke sjans. Feil er jo selvfølgelig at det man ofte gjør i disse testene, man forsøker å legge seg opp til datamaskinen. Neida, man skulle fortalt historier. Eller gått på definisjoner. Det som er allmenn kunnskap for oss mennesker. Vist et bilde fra Afghanistan og sagt, vil du ta ferien din her? Det er ikke lett for en datamaskin. Det er ikke vite etter Afghanistan. Men å vite det vi ser, vi mennesker, at dette er en truet situasjon. Sant? Du ser han der borte med bind for ansiktet og maskinivær, sant? Det vil være uhyre vanskelig å takle. Ideen med ekspertsystemer å gi datamaskinen samme vurderingsemne som fagfolk. Det er selvfølgelig besnærende for fagfolk er mangel på, og de kostbare. De lagde en høy med regelbaserte systemer som stort sett er så enkle å si at hvis det er det tilfellet, så skal du gjøre det. Sånn? Hvis pasienten har feber, så skal du gi febernedsettende. Hvis blodtrykk er høyt, så skal du gi blodtrykkreduserende medisin. Ikke så enkelt, men masse regler inn i vannet. Og de testet det her, og programmen gjorde det bedre enn mange leger. Nå er vi tilbake i 80-årene. Men de blir ikke benyttet likevel. Feil var jo at man, når man skulle sjekke ut hvor gode de programmene var, så fikk programmene masse data, så fikk legene masse data og skulle stille diagnose. Men legene fikk ikke se pasienten. Så den tabben man har gjort, er at man har tatt fra legene det som var deres fortrinn.
Og det er jo sånn at erfarne leger vet jo ofte hva som er vei med pasienten før han har satt seg ned i stolen. Sånn. For de ser på veien inn hva som er veien. Og det er klart at den intuisjonen og det skjønne legen får, i tillegg til dataene, det er viktig i tillegg, så kan de stille diagnose. Så datamaskinen er mye, altså legen er mye kjappere enn datamaskinen, og de er flinkere til å ta odde tilfeller. IBM har laget dette Watson-programmet som spiller Jeopardy. Det er, veldig imponerende. For du skulle tro at Jeopardy er sånn, i den åpne del, sant? Altså det er spørsmål som er stilt tekstlig, sant? Hva het forfatteren som skrev den og den boken? Så det er et godt program. Vi snakker nå om å tilpasse det her til diagnoseverktøy. Men jeg er skeptisk. Og jeg begynte med data tidlig på 70-tallet, var skeptisk hele tiden, og har stort sett hatt rett. Det jeg ikke har hatt rett på, det er de formaliserte tingene. Hvor fort det gikk å få internett, hvor fort det gikk å få betaling på kreditkort, og sånne ting. Så jeg pleier å tegne det sånn. Det her er det som er mest typisk. Vi har en virksomhet, og så formaliserer vi en del av oppgaven. Vi har masse oppgaver som gjøres av de på flyplassen som sitter i skranken. Formaliserer vi det enkle, men unntakene tas manuelt. Dette er situasjonen. Dette er det formaliserte, jeg tegner det firkantet. Det som datastimen tar seg av. Dette er det som de andre må ta seg av. Det er ikke nødvendigvis volum. Volumet kan ligge her, men dette er forskjellige typer oppgaver rundt omkring. Sant? Her er det han som ikke nådde flyet sitt, og her er han som har spesiell bagasje. Her vi søkte å formalisere det meste, det er kanskje den situasjonen vi har i banken i dag, at datamaskinen tar seg av nesten alt. Og selvfølgelig, i internettbankene tar seg av så å si alt. Og så her vi en situasjon der vi har alt for mye formalisering, og det er det vi kaller byråkratisering, der det er regler for absolutt alle ting. Et godt eksempel er offentlige innkjøp. Norge har bestemt at innkjøp over 50 000 kroner må ut på anbud, mens EU har regler på, jeg tror det er 800 000. Og de reglene for anbud er så rigide. Blant annet Kleven sendte en anbud på å bygge nytt sånn forskningsfartøy for Havforskningsinstituttet. Og det ble avvist uten at de åpnet konvolutten, for de har glemt å skrive prosjektnummer ut på konvolutten. Et annet verft, de leverte anbudet i lukket konvolutt, men så var det en del tilleggsringpermer som ikke fikk plass i konvolutten, så de kjørte de og leverte i Bergen, da ble de diskvalifisert, fordi at alt skulle være i lukket konvolutt. Så man bruker da enormt med tid på å sette opp disse anbudene, og enormt med tid å vurdere de etterpå. Og det man er helt sikker på, at man ikke får den beste leverandøren. Anbud er kjekt hvis du kjøper helt standard ting. Sånn, en høyskole kjøper kritt, og det er sikkert under den 50 000 kroner summen, men da kunne du bedt om anbud på kritt. Men det er selvfølgelig et problem, for det kan være at en leverandør har noe billig kritt som er vanskelig å bruke. Sånn, så du må på en måte ha et kvalitetskrav for krittet. Du kan selvfølgelig si at vi har en kommitté av folk her på huset som kan teste krittet, så det må sendes inn som en del av det hele. Sånn. Den vurderingen blir med i tidningen. Men skal du ansette lærere, så er det vanskelig å gå på anbud, for det blir vanskelige vurderinger av hva du egentlig skal spesifisere. Datasystem på anbud er livsfarlig. Akkurat så egentlig livsfarlig blir en forskningsfartøy på anbud. For da må du spesifisere nøyaktig hva du skal på forhånd, og leverandøren må fortelle nøyaktig hva slags pris han skal ta for nøyaktig det du har foresatt. Og leverandøren, altså si verftet, Kleven eller Ulstein, de kan si, ja, men du, det her kan vi fikse med hjelp av sånn helt ny teknologi i en annen måte. Ikke sjans. For det står ikke noe om det i anbudet, sant? Nå er jeg ferdig med å skrive anbudsinnbydelse for det rørleggersystemet vi skal utvikle. Og der kaller jeg ikke det anbud, det kaller jeg behovsanalyse. Det sier jeg, legger vekt på hva er problemet til rørleggeren som er ute på jobb. Jo, de skal gjennomføre sånn kvalitetssikring, HMS, prosjektledelse og så videre. Så systemet, hva er det systemet skal løse? Legge vekt på det. Fortell om ideer vi har for hvordan systemet skal virke. Vi har også noen krav, for eksempel at det skal virke på en mobil enhet,
Og det skal også virke mens den mobile enheten i offline, for når rørlegger ned i kjelleren og monterer noe, så er det ikke sikkert at han har nettkontakt. Men så skriver vi at vi vil at leverandøren skal egne forslag til hvordan de ønsker å løse det her. For sannsynligvis, når det gjelder å lage et sånt system, så vil leverandørene ha mer greie på det enn det vi har. Hvis vi skulle spesifisere jobben i detalj, så vil det være vår dumhet som vil da gjenspeiles i systemet. I stedet for så skriver vi det som vi har greie på, det overordnede kravene, det overordnede ønskene egentlig, og så kan leverandørene komme sine tekniske forslag til løsninger. Vi har en del forslag til løsninger, for vi ønsker moderne webteknologi, det som heter REST-arkitektur og så videre. Det vil vi ha, men hvis leverandøren har en annen løsning på det her, så får all del. Så det å forsøke å spesifisere noe som ikke kan spesifiseres, er vanskelig. Bostøtte er et eksempel på sånn formalisering. Det gis ut fra skatt på inntekt, boligkostnader og så videre, og da kan det beregnes av en datamaskin. Ulempen er at da blir ikke det treffsikkert. En skipsreder har klart å unngå alle pengene fra beskatning fordi at han har skibene registrert i Liberia, kan da kanskje komme i klassen for bostøtte. Men så er det en stakker som tjente masse penger i fjor, men med arbeidsledig i år, ikke får bostøtte. Da har vi sosialkontoret til å jevne ut sånne forskjeller. Men man sparer jo veldig mye på å regne ut på den måten der. En banksjef i en lokal bank, og det her er ikke noe sånn fiktivt, altså banksjefen inne i Nesse, sant, de lokale bankene, de vurderer sine kunder så godt at de nesten aldri taper penger. For de vet at han har stor gård, men har begynt å drikke. Så han er vi forsiktige med. Sant. De vet masse informasjon som ikke ligger i dataene. Men det hjelper ikke, for fordi at mange banker har gått opp igjen, så kommer det nye konvensjoner, den Basel-konvensjonen, som forlanger hvor mye sikkerhet banken skal ha for utestående lån. Og banksjefen kan gjerne si, ja, men jeg har fullstendig kontroll med de utlånte pengene, men det hjelper ikke med å følge reglene. Og selvfølgelig det samme om vi kjører bil. Jeg mener, altså, du kan mene at du er god å kjøre bil, du kan mene at du er ung og kjapp og kan reagere raskt, og høyst sannsynlig så er det tryggere at du kjører 90 enn at en gamling kjører 70, men ikke et argument du blir tatt i fast kontroll. Det er en regel, sant? Og de sier at over 80 blir det farlig, derfor får du en bot. Under 80 er det trygt, derfor får du ikke bot. Det er en forenkling, helt klart, sant? Men det hjelper ikke å komme med det argumentet om at du kjører bedre enn andre. Og så kan jeg si at det ikke er helt rettferdig, men det er praktisk. Det gjør det enklere å holde orden på farten i trafikken. Et problem er at man formaliserer det som kanskje ikke kan formaliseres. Når jeg installerer en ny versjon av Word, så tar jeg vekk all intelligens, all automatikk. For eksempel, jeg kan... det er fordi at det er greit nok når det virker, men det irriterer når det ikke virker. Jeg skal skrive et lite budsjett, sånn. På et prosjekt av dette. Så jeg minus lønn. 10.000. Og så skriver jeg pluss prosjektmidler. Et eller annet beløp. Men jeg skriver minus og sier Bør, aha, Kai holder på å lage en sånn punktvis liste, og han bruker minus som punkttegn, og så er den automatisk til minus. Men jeg holder ikke på å lage en punktliste. Minus for meg er verdien minus. Excel er like gal, enda verre. Altså Word er egentlig et godt program, Excel er egentlig et fryktelig dårlig program. Det irriterer meg ofte ved Excel. Jeg sitter og så skriver her karakterer. P, C+. Anna, C. Trykker jeg kaggeskritøren. Og hva skjer da? Jo, jeg skrev C, legger den inn pluss. Sånn autotype. Jeg greier. I den editoren vi bruker i Visual Basic, så kan du skrive X, og så foreslår noe. Men da må du trykke tab for å få det han foreslår. Og det er en god idé, for du vil ikke trykke tab her. Da vil du bruke bare for å få det han foreslår, sant?
Men å ha den automatiseringen på hver instruktør, det kom ned sånn at alle hadde fått C+, sant? Men noen hadde fått A og B. Men jeg måtte gi karakteren på nytt igjen. Heldigvis så jeg det, sant? Og hvis det bare var hun Anne her som skulle ha C, så hadde hun fått en ekstra pluss på karakteren sin. Tabbe mye, for det er veldig greit å ha sånn. Skriver du høgskole i Molde, bla bla bla, og skriver du H, så foreslår han høgskole i Molde. Supert, du slipper å skrive resten, men for all del trykk tab, og ikke kreskretøren. For kreskretøren trykker du for å komme til neste linje. Så det er fordi at de som har jobbet med Excel, de har ikke gjort en like god jobb enn de som har jobbet med Word. Og det er masse sånne andre ting som stadig irriterer grenseløst. Hvis vi eksempel skal begynne ledetekst med pluss eller minus, det er helt naturlig, det er jo ofte du skal bruke pluss og minus i ledetekster, så tror han at du er ferdig med å legge inn en formel. Du får feilmeldinger på formelen. Men jeg synes veldig greit det står lik, skriver du lik, det er trigging av en formel, det godtar jeg. Men pluss og minus bruker du ofte som tegn, sant? Det er helt andre betydninger enn pluss og minus i et regnskap av den formelen. Denne skulle jeg egentlig tatt med, for å ta med en annen gang. Min automatiske støvsuger, jeg tenkte kjempefint, nå kan jeg støvsuge leiligheten klokken 9 hver dag mens jeg er på jobb. Trasker han over hele leiligheten og støvsuger. Jeg visste han ikke kom til å virke, men det var et eksperiment. Hva skjer da? For det første så opptar du, norske dørstokker er for store at han klarer å plassere dem. Han klarer kun å plassere sånne moderne dørstokker som vi ser i enkelte kontorbygg i Norge, mens ikke vi har hjemmene våre. Det er sånne dørstokker som er sånn. Men sånne dørstokker har ikke vi. Og de vanlige dørstokkene som er sånn, sånn som her, de klarer ikke å passere. Ok, så nå kan jeg ta stuen hver dag klokken 9, sant? Jeg må løfte den til et annet rom. Så har jeg noen sånne siesta-stoler, og siesta-stoler, de har sånne elegante bobein som går sånn, og så vel stol oppi her eller noe sånt. Sånn er det. Hva gjør han? Han kjører seg opp på de der, og så blir han stående. Så 5/9, så har han klart å krasje med et sånt stolbein. Så oppdør du at du kan ikke ha frynsetepper, ok, klipper frynsen av kjøkkentepper og sånne ting. Så oppdør du at han setter seg fast i ledninger, de kan du henge opp. Og selvfølgelig så oppdager du at han tar selvfølgelig ikke hjørner. Han er jo tross alt rund, så han kommer ikke helt inn i hjørnet, og det er der mesteparten av støvet ligger. Og så kan han selvfølgelig ikke da støvsuge sofaen eller møbler dine. Den fungerer ikke. Nå var det en ex-student her som brukte en sånn på hybelen sin. Og hvis du har en enkel firkantet hybel, der alt er på ett rom, og tenker på hva slags stoler du har, og hva slags bord du har, og hva slags sofa du har, sofaen bør være høy nok, denne maskinen kommer under, så har du nytte av en sånn maskin. Helt klart. Men de fleste hjemmene er for kompliserte for denne maskinen, det er ikke formalisert nok. Nå er det her en litt mer avansert utgave. Man har kamera, så han legger opp en plan, men han burde lære. Han burde lære om de siesta-stolene, slik at han holdt seg unna de neste gang. Og så burde han lære om dørstokken. Han burde egentlig kunne få serie dørstokker. Det må være et krav. Men så har vi elektrisk plenklipper, som mange har. De funker veldig bra, og det er sannsynligvis for at plen er enklere enn et rom. Du har ikke ledninger ut på plenen, du har ikke bord og stoler og sofa. Det er tross alt bare gress. Og så selvfølgelig er det grenser for hvor langt det skal gå, så han ikke fyker inn til naboene og stikker av gårde. Men det har vi, legger vi sånne kontrollledninger rundt om. Så mener, han lager under busker, for busker er jo tross alt høye. Sant? Og hvis han setter seg fast i noe ute, så vil du bare fjerne det han setter seg fast i. Så automatisk plenklipper. Jeg har vurdert å kjøpe en sånn da. Men 100 klipper plen 2 ganger i året. Det er mulig at naboen vil være glad hvis de kjøper en sånn. Så det er jo ikke akkurat en god investering da. 10 000 kroner for det her. Men det blir vel sånn neste år, kan jeg tenke meg. Fordelen er at de klipper plen ofte, så plen blir veldig fin da, men klippet jevnt. Men støvsugeren fungerer ikke. Men han ville fungere som sagt hvis du tenker på det når du bygger leiligheten din. Dersom vi kan formalisere, kan vi også automatisere. Det er jo det som er poenget i dag. Og det her er ikke bare i dag. Jeg snakket om spinning Jenny, vevemaskiner, bomullsplukkemaskiner,
hva som skjedde på 1800-tallet? Jo, det var ingeniører som så på hvordan folk plukket bomull, og tenkte, det her kan jeg lage en maskin som gjør den jobben. Og så var det selvfølgelig masse leamikk og utvikling, og så laget de en maskin som var drevet av en dampmotor som plukket bomull. Mange bomullsarbeidere mistet jobben, men til gjengjeld ble jo bomull veldig mye billigere. Fabrikken kunne produsere mye mer stoffer, så bomullsarbeidere begynte å jobbe litt lenger nede i verdikjeden, og så fikk folk råd å kjøpe seg klær for første gang. Mer enn kanskje bare én bukse og én skjorte. Så automatiserer vi, så har vi en enorm gevinst. Men det er vanskelig for 100% formalisering, og det som er løsningen for alle de systemene er laget, det er samarbeid mellom menneske og maskin. Ideen er ikke å fjerne folk, ideen er å gjøre dem mer effektive. Ideen er å la bedriften kunne øke volum uten å øke antall personer som jobber der. Det er målsettingen. Ja, skal vi ta kvarters pause, og så ser vi på det etterpå.